Ja, endelig, da jeg I gang. Ha det. God tur til England. Og England skal det bli. Først til Hoek van Holland, og så ferje over til Harwich. I knallvær reiser jeg nå fra Oslo mot de britiske øyene. Jeg gleder meg vanvittig. Selv om det har skjedd forferdelige ting I England, så blir dette her stort. Jeg skal nyte Storbritannia for alt det verdt. Det jo så sinnssykt behagelig. Bare på med cruisekontrollen, og så lene seg tilbake og nyte turen. Så kommer Sverige og snart Göteborg og etter hvert Malmö til meg. Jeg sitter jo bare her, stille. Og styrer, koser meg, sitter godt da. Og da blir første stopp Malmö, first camp. Vi har ikke mer enn kommet innenfor portene på campingplassen før jeg I gang med å varme opp gryteretten som Pia har laget for meg. Om jeg koser meg? Yes! Og tidlig på morgenen dagen etter så tar jeg meg en tur opp til fuglene for å fly litt sammen med dem. Og se Øresundbrua fra luften. Og over der skal jeg, til Rødby og ferja over til Puttgarden og så videre nedover til Hoek van Holland. Regner et par dager på tur. Og min faste gode reisepartner Gloga selvfølgelig med, også på denne turen. Vi sitter I vindusposten og navigerer. Og da raser jeg gjennom Tyskland for å få en kortest mulig etappe I morgen. Ja, nå har jeg stått I kø, mer eller mindre stillestående I 3-4 timer, tenker jeg. Forbi Hamburg. Det fortsatt lenge til det løser seg opp, ser ut. Og trafikkkaoset forbi Hamburg gjør at jeg velger å stoppe I den lille stedet Oyten. Knaus campingpark, rett utenfor Bremen. Og på morgenkvisten dagen etter raser jeg videre for å rekke ferja som går fra Hoek van Holland 2:15. Og det rekker jeg jo ikke. Så blir jeg stående her I noen timer, og det blir nattferja på meg. Men, da kylling til middag, og så vente videre på å komme ombord på ferja til Harwich. Og det blåser skikkelig kraftig der vi står og venter på ferja, så jeg litt spent på overfarten. Skal være helt ærlig. Jeg klarte jo å komme 10 minutter for sent, etter 5 timers kjøring til båtavgangen 2:15, så da blir det en nattbåt for meg. Så da blir det denne senga I natt. Ikke like god som queenbedden I bobilen min, men ok. Jeg har fått meg en dusj, og nå skal jeg gå I baren og ta en øl. Og så får vi gjøre det beste ut av det. Hey, kjør på venstre side. Og foreløpig veldig lett. Så får vi se hvordan det går. Joho, endelig England. Rundkjøringer. Det spesielt, altså. Ja. Nei, men jeg tror det går bra, ja. Og da det bare å følge GPS'en til Dovercourt Caravan Park. Like ved beachen, har jeg skjønt. Men her det masse vind og gråvær I dag. Dette sikkert fantastisk idyll når det tilnærmet vindstille. Men nå må du holde ordentlig på hatten. Og her borte ligger Harwich. Kanskje skal sykle dit en tur? Og bare 10 minutter på sykkelen så jeg midt I Harwich sentrum. Og jeg har en følelse av at dette en typisk engelsk liten småby. Og så må jeg jo innom det hvite hus for å ta meg en americano. Og rett borte I gata finner jeg puben King's Arms, og da litt motvillig blir en øl på meg der, vet du. Før jeg sykler hjemover mot campingplassen og bobilen. Harwich jo en havneby, så her står Nordsjøen rett inn. Og den kraftige vinden setter ikke noe dempe på opplevelsen. Jeg har kost meg I Harwich. Endelig jeg I England. Og I morgen? Ja. Vi får se hvor jeg reiser.